Velkommen til Janne Haaland Matlari. Du sitter i Mandal med ødelagt kamera på PC-en din, så vi får ikke sett deg i bevegelse. Men du er til stede, og vi skal høre deg ganske snart. Du er professor i statsvitenskap og i forsvarsstudier, og du er en profilert katolikk i også en profilert katolikk i norsk samfunnsdebatt, ikke bare kuler og kanoner du diskuterer. Og i går så hadde du på trykk i Aftenposten et innlegg hvor du presenterer deg som venn av avdøde Benedikt den 16. Og derfor har vi invitert deg til å delta i denne sendingen omkring Benedikts begravelse. Og det første vi da er interessert i å vite er jo hvordan du ble kjent med ham. Ja, det ligger jo 20 år tilbake i tid. De er satt i det pavelige råd for rettferdighet og fred i Vatikanet, og var der ganske ofte. Og jeg var også med i flere FN-delegasjoner for den hellige stol, altså for pavestolen, som har observatørstatus og fulle rettigheter til deltakelse i FN. Og der ble jeg jo da kjent med flere fra Vatikanet, utenriksminister Jean-Louis Touraine, pressetalsmann Joaquin Navarro-Valls, flere diplomater og så videre. Og på den tiden var jeg veldig opptatt av det kardinal Ratzinger skrev om relativismens diktatur, om relativisme som problem, om samfunn og naturrett. Så jeg ville veldig gjerne treffe ham, og sa da det til noen av mine bekjente som ordnet med et møte i troskongregasjonen, tidligere inkvisisjonen i riktig gamle dager. Og der kom da Ratzinger i sin enkle svarte kassok, eller prestekjole. Og vi snakket tysk sammen og hadde veldig interessant samtale, så det ble slik at jeg hadde et møte med han hver gang jeg var i Vatikanet. Mm. Og hvor mange år stakk dette seg over? For du har jo... Han skrev jo forord i din konvensjonsberetning, så du må jo ha etablert et slags vennskap med ham. Hvordan vil du beskrive ham? Ja, jeg spurte jo om han ville skrive dette forord. Han var velvillig til å gjøre, og særlig var jo det fint i den tyske utgaven av denne boken min. Ja, vi utvekslet jo julekort og som sagt disse visittene, men etter han ble pave så var det jo slutt på det, for det var jo en helt annen situasjon. Jeg vil jo si at han var utrolig ydmyk. Ydmyk på norsk har jo helt feil konnotasjoner da. Altså humilitas, en humble person på engelsk, som gir den riktige betydningen. Og han var også veldig morsom, hadde veldig sånn tørrvittig humor. Så dette bildet av ham som panserkardinal og som en sånn sur og tverr og sint mann, det er jo helt, helt feil. Og han var jo også en utrolig intellekt, at alt han sa var veldig presist. Så man lurte jo på, man tenkte jo selv, nå må jeg ikke si noe dumt, fordi at det er så upresist. Så han hadde jo en enorm analytisk evne. Ja, det er jo mange som bekrefter akkurat det, både med hans ydmykhet, altså denne jordbundenheten, kunne vi nesten si, og dette med hans presisjonsnivå. Jeg snakket med Inge Lønning like etter at Ratzinger var blitt valgt til pave. Og Lønning var jo faktisk elev av Ratzinger i Tübingen, da Ratzinger var ung professor. Og jeg spurte Lønning, for jeg sa til ham, jeg kjente jo ikke Ratzinger annet enn utifra ting han hadde skrevet. Og så sa jeg, det forekom meg at han er en ydmyk person, og da sa Inge Lønning til meg, ja, sa han, han er genuint ydmyk. Og han gikk jo også inn i tjenesten som pave, vil jeg si, med en ydmykhet og en integritet som er sjelden i vår tid. Men er det noe du vil trekke frem fra hans tenkning? Du nevnte relativismens diktatur, og du nevnte også hans presisjonsnivå, som er to forskjellige ting, selvfølgelig to forskjellige temaer. Men er det noe fra hans tenkning som du vil trekke frem spesielt, som har betytt noe for deg? Ja, altså jeg er jo ikke teolog, så jeg kan ingenting egentlig om teologi. Og han er jo etter
eksperters uttalelse en veldig stor teolog, så det er jo hans hovedfelt. Men det som interesserte meg var jo disse samfunnsanalytiske skriftene og samtalene med Habermas, for eksempel, om de spørsmålene som går på det vi ofte kaller naturrett, altså hvordan begrunne et objektivt menneskesyn eller objektiv etikk, hvordan finne fast grunn i et demokrati hvor konflikt om alt er normalen. Finnes det noe som er felles, altså finnes det noe man kan definere som fast menneskets verdighet, som menneskerettigheter da. Og det er jo der naturretten kommer inn. Han sa, vi snakket om det i flere samtaler, og han sa at man må på en måte finne nye måter å omtale og begrunne naturretten på. For det er jo en sånn katolsk tradisjon som egentlig er antikk, som ikke er kristen, men som handler om hva sier naturen oss om hva et menneske er og menneskets verdighet. Og det er jo grunnlaget for menneskerettighetene som vi alle hele tiden snakker om og lovpriser og sier at det er vestens sivilisasjon, det er demokratiets kjerne, det er menneskerettighetene. Men samtidig så er de i dag så relativisert at de er blitt på en måte politiske produkter fremfor noe som alle sier dette er naturgitt. Så det er jo også min interesse i filosofi har vært i mange år. Så der tenker jeg at veldig mye av det han problematiserte er uhyre viktig i dag. Samtalene med Habermas gikk jo mye på hvordan kan man snakke om troen i et totalt sekularisert samfunn. Skal de sekulariserte sette premissene, definere begrepene? Det er jo sånn at premisser for hva man skal snakke om, det er kanskje litt for konklusjonen. Og det er jo helt vesentlig. Kan man ikke fritt snakke om kristne begreper, så forsvinner kristendommen i det offentlige rom. Ja, og det du sier der er jo veldig vesentlig, og det er jo noe med hva er grunnlaget for et demokrati? Må det være noen faste holdepunkter som ikke kan på en måte veltes av et flertall? Det var vel litt av essensen også i det som Johannes Paulaneren faktisk skrev om i Evangelium Vita. Og jeg innbiller meg at Ratzinger også var en premissleverandør der. Nemlig at det må finnes noe som ligger fast, og som ikke kan på en måte reduseres til en flertallsbeslutning. Ja, og det var jo Johannes Paulus veldig mye. Han var jo opptatt av menneskerettighetene på en veldig fundamental måte. Og kardinal Ratzinger var jo hans samtalepartner og rådgiver i alle de årene som han var pave. Sånn at det var jo en veldig, og jeg tror det var den beste stillingen Ratzinger hadde, var jo å være den som tenkte og utviklet tenkningen. Han ville jo, det siste han ville ønsket seg, ville jo selv å være pave når han ble. Ja. Ikke sant? Han passet jo egentlig ikke til å reise rundt og holde taler til store masser, overhodet ikke. Så det er den fantastiske duoen av Johannes Paulus, som var den som elsket å reise og snakke til store masser, og på en måte kjente til mediene veldig godt fra sin tid i kampen mot kommunismen. Han fikk da argumentasjon, innhold, analyser av Ratzinger, så de to var jo et veldig, veldig godt tospann. Ja, altså Ratzinger var jo ingen folketaler, så han var jo mer en dosent enn en folketaler. Og ja, det denne berømmelige talen i Regensburg, som var et sånn en forelesning, han sendte ut etter den talen, så sendte han ut en unnskyldning for at ikke alle fotnotene var komplette på den første versjonen som var publisert, mens media kastet seg over et sitat av en muslimsk filosof fra 1400-tallet, som da, hvis innhold da ble tillagt Ratzinger som hans synspunkt.
som pavens synspunkt. Så ikke sant, dette illustrerer den totale diskrepansen mellom en akademisk redelig fremgangsmåte, mens han da var i en paverolle, og det han, eller pavestillinger i det øyeblikk han sier, bare han siterer noe som ikke er akseptabelt eller politisk korrekt, så blir det tillagt ham som et utsagn han står for. Ja, og denne talen i Regensburg er jo for øvrig, tok jo for øvrig opp et annet tema som var et kjernepunkt i hans tenkning, nemlig forholdet mellom tro og fornuft. Og et av poengene hans var jo at når troen løsrives fra fornuften, så kan den slå ut i ren vold. Og jeg tenker mange ganger at reaksjonene på denne talen jo var et eksempel på, som understreket poeng på et vis altså. Ja, ja. Jeg tror jo i ettertidens lys, når man ser hans store taler, det er jo også interessant, altså de talene han holdt i Bonn og i Regensburg og i mange andre steder også, til politikere og sånn, som en veldig gjennomtenkt analyse av europeisk politikk og også fundamentet for demokrati. Og jeg vil jo tro at disse talene kanskje vil få fornyet interesse. Det hadde vært fint, men nå har han jo skrevet så veldig mye. Ja. Så han hadde jo utgitt over 60 bøker før han ble pave. Og er det noe du vil trekke frem av det han har skrevet som har betytt noe spesielt for deg? Sånn avslutningsvis. Ja, jeg vil jo trekke frem de bøkene du har oversatt da. Kristus-trilogien, som er veldig, ikke sant, et veldig, jeg vil ikke si enkeltspråk, men et veldig direkte, klart og tilgjengelig språk. Og der er jo kjærligheten i, som fundament for hele kristendommen, kjærligheten til Kristus og nesten. Og hvordan dette egentlig er veldig enkelt. Han sa jo at som Teresa Lisieux, da hun ble doktor av kirken, så ble han jo spurt om liksom, var dette riktig da? Og da sa han jo, det er jo denne enkeltheten, at det behøver ikke være, det skal ikke være komplisert. Og det, hun er et eksempel for alle i det hun lærer gjennom sin gjerning og sin enkelthet. Og det tenker jeg at hvis nordmenn skal lese noe av Benedikt, så bør de jo lese disse bøkene. For det er jo som en, man, ikke sant, det gir en sånn, det gir veldig, veldig mye, og det krever bare at man er villig til å lytte og lese, rett og slett. Takk skal du ha.